Da har vi hatt et krevende halvår bak oss, med mange viktige saker. Men nå, folkens, nå er det sommer. For det første så hadde vel ingen trodd at ting skulle endre seg så fort fra januar til 12. mars. Og hvor vi fikk en pandemi som ikke bare gjelder Norge, men som gjelder hele verden. Og det gjør at vi har blitt satt på prøve noen og en hver av oss. Men det gjør jo også at vi har måttet jobbe systematisk hele veien for å hindre smittespredning, og ikke minst ta sikkerhets- og forholdsregler sånn at vi kan holde smittetallet i Norge nede så godt som mulig. Det andre som jeg tenker i en situasjon med korona, det er jo samtidig som vi aldri mister blikket utad. At vi faktisk ikke må bli oss selv nok, hverken i å hjelpe, bistå, utvikle vaksiner, og bistå økonomisk, og også å drive handel. Nettopp fordi det vi er med å hjelpe også land ut forbi våre egne grenser. Og så har det jo også vært en vanskelig sak som har vært krevende for KrF, og det er jo bioteknologi. Det handler ikke om at KrF ikke ønsker å ta i bruk nye måter å jobbe på i medisinen. Det handler ikke om at KrF ikke vil ha endringer i biotek, men det handler om at KrF ønsker å ivareta de svageste, nemlig barnets rett til både å vite hvem mor og far er, men også å sikre de arveegenskapene som en kan sikre. Derfor så har dette vært en viktig sak. Men flertallet i Stortinget mente altså noe annet. Og FRP, de brukte anledningen når de gikk ut av regjering. Så den eneste løsningen for KrF å få dette til var faktisk å være i en flertallsregjering. Det glapp dessverre. Men vi må ikke glemme å fortsatt jobbe for å sikre menneskeverdet fra livets begynnelse til livets slutt. Nå ønsker jeg dere en hysla god sommer. At dere nå bruker Norge for alt det dere kan. Både med å reise, det er å vise frem vårt land, og det å ta i bruk norske matvarer, norske overnattingsplasser og norske butikker. Det betyr at vi da både får sving på, ikke minst næringslivet, samtidig som vi klarer å vise frem vårt flotte land. Jeg ønsker deg en gysla god sommer, en velsignet sommer, der du passer på smittereglene, tar vare på deg selv og alle andre. God sommer!